Ja, hallo, det er Bjarte. Halla, brutteren, det er Bruno som ringer. Å, hei, Bruno. Ja, og hvordan går det med deg, din salige kristne jævel? Du, slutt å snakke sånn. Å, er du blitt fisefin på det? Nei, men hva er det du vil? Trenger du penger, eller? Nei. Men du, Bjarte, du må bli med meg på en liten jobb i kveld. Ja vel, vi skal vel rane en bank da, eller? Ha, rumpa mi ler av den jævla hysteriske humoren din, altså. Det er sprø. Jo, tusen takk. Greia er som følger. Jeg skal innom Drako Mihailovic, en tidligere kompis av meg, for å justere kneskålen hans. Eventuelt stifte igjen forhuden hans. Eventuelt kjære han hele hundet! Jøss, det var det voldsomt. Hva er det du vil jeg skal gjøre da, Bruno? Jo, du skal bare holde han nede for meg da, ikke sant? Ok, men hva er det denne russeren har gjort? Du, ikke russer, albaner! Kukskallen er albaner! Ja, whatever. Ja, for saken er den at Mihailovic, han skulle sende meg en konteiner med varer, og da konteineren kom fram på sakene, ja, så var faen av varene døde. Ødelagt, mener jeg. Hva mener du, varene døde? Jeg sa ødelagt! Du sa døde først. Men faen, brutter, jeg mente jo ødelagt! Men hva slags varer snakker vi om? Saken er jo den at jeg ville bare hjelpe noen damer i nød, og så... Var det damer i konteineren? Hold nå kjeft og la meg snakke ferdig, ikke sant? Altså, dette var noen dritfine damer fra Nigeria, som jeg tenkte kunne få en ny sjanse her i Norge, ikke sant? Sjanse til hva da? Ja, til å få seg en jobb og greier! Ja, hva slags jobb da? Det var da som faen, Bjartis! De skulle jo få jobb i mitt firma, ikke sant? Du tenker på å strippe sugemassasjefirma ditt, regner jeg med da, der du beholder liksom 80% av inntektene deres. Ja, hva mener du? At hvis disse damene her absolutt ville suge og strippe og pule, så skulle jeg, Bruno, sette foten ned og nekte dem å gjøre det de aller, aller mest hadde lyst til. Men du, hva om disse damene heller da vil jobbe på Rimi 800 eller P4 eller på et advokatkontor? Ja, men de kan jo ikke det, Bjartis. Nei, det var det jeg tenkte. Og hvorfor ikke det? Det er jo døve, hele gjengen! Skjønner du ingenting? Jo, du, jeg skjønner det bare så alt for godt, jeg. Du, Bruno, ikke ring meg mer. Men du blir med og holder nede Draco for meg, ikke sant? Mens jeg justerer kneskålen hans. Nei, selvfølgelig blir jeg ikke med på det. Men bare hold han litt da, for meg, ikke sant? Bare litt grann. Kom igjen og bryt den. Du, jeg legger på, jeg. Nei, du legger ikke på, for faen! Jo. Ok! Ja, hallo, det er Bjarte. Hei, bryt den. Det er Bruno som ringer. Hva er det som er galt? Jeg ligger på sykehuset. Ullevål for å være dritnøyaktig. Er det sant? Hva er det som har skjedd? Kan jeg komme på besøk? Nei, det nytter ikke. Jeg får ikke ta imot besøk nå. Dessuten så sitter det to jævler i uniform rett utenfor døra mi og passer på at jeg ikke stikker av. Som om jeg er i stand til det! Men hva er det som har skjedd her da? Er du skutt? Du, slutt nå å mase din kristne pikk og la meg få snakke ferdig! Ja, beklager. Jo, du, nå skal du høre. Jeg var i Berlin i helga. Nei, men så kult, Berlin. Hold kjeft nå! Sorry. Du, der i Berlin så traff jo jeg en drita hyggelig afghaner som syntes at det var råfestlig at jeg kom fra Norge. Og så sa han jo at han hadde familie og greier på Tveita, og da måtte jo jeg fortelle han at jeg hadde massevis av kompiser oppe på Tveita, ikke sant? Ja, og så lurte han på om du kunne ta med noen gram narko tilbake til Norge. Nei, Bjartis, for tenk, det var ikke snakk om narko, nei. Nei vel, hva da? Altså, du har rett, brutteren. Han ville at jeg skulle ta med noe til familien hans på Tveita. Og jeg trodde jo også først at det var snakk om smekk, det må jeg innrømme. Men da jeg sa ja til å gjøre afghaneren en tjeneste og fikk plassert familiegaven godt opp i anus, ja, så fortalte jævelen meg at nå var rumpa mi full av C4. C4? Ja, C4 er plastisk sprengstoff som du vil ha alle andre steder enn opp i rumpa di. Shit. Ja, bokstavlig talt. Nå er du dritmorsom på din brors bekostning, men det er greit for denne gang. Men hva skjedde så? Jo, jeg kom meg til Oslo. No problem, ass. Men jeg var sulten og stakk innom den indiske nede på Løkka og heiv inn på en helvete sterk vindaloo. Men det var en tabbe. Ja, men de har jo veldig gode nanbrød der.
Ja, jeg vet det, brutteren, men det som skjedde i taksien på vei ut til Tveita var at det ble en kjemisk reaksjon mellom vindaluen og det plastiske sprengstoffet, og plutselig så revna hele ræva mi i en fuckings eksplosjon, og hele bakparten på Mercedesen jeg satt i ble blåst til himmels! Å, fy søren! Og jeg hadde jo en stikkflamme på minst 3 meter stående ut av ræva som sveia skiboksen på bilen bak! Men du, var ikke det veldig, veldig vondt? Var det ikke veldig vondt? Jeg må tenke meg om hva skal jeg svare på det spørsmålet der. Du, jeg tror jeg svarer... Ja! Og nå lukter jeg jo som en nedbrent pølsebu, og mine indre organer er sota ned helt opp til drøvelen! Jøss, yes, ja, men det der var en skikkelig kjip historie, Bruno. Men du, jeg må stikke, jeg. Hæ? Ja, jeg må legge på, jeg. Men du, jeg har hørt at Natusan sinksalve skal være bra for såre rumper. Men Bjørtis, du legger ikke på!